med dere og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Og hjertelig velkommen til denne gudstjenesten, og gratulerer så mye med dagen. 17. mai, det er glede og det er fest, men i år så er vi jo nødt til å ta litt mer ansvar for gleden selv. Vi må satse på at vi ikke blir antent med glede, men at vi må ta litt grann selvtenning. Tidligere så har barnetog antent oss med glede, nå må vi se å få antent oss selv. Vi må ta selvantenning. Så da foreslår jeg, sånn at vi får stemning for dagen, at vi starter det hele med en applaus. Ja! Og ta nå litt mer i du også da. Amen. Thank you.
Det står skrivet i apostelgjerningene. Paulus steg fram for Areopagos-rådet og sa: «Atenske menn, jeg ser at dere på alle måter er svært religiøse. For da jeg gikk omkring og så på heilagdomene dykker, fann jeg et alter der det stod skrevet: «For en ukjent Gud». Det som de tilbed uten å kjenne, er det jeg forkynner dykk. Gud som har skapt verden og alt som i henne er. Han som er Herre over himmel og jord. Han bor ikke i tempel som er bygd med hender, og let seg ikke tjene av menneskehender, som om han skulle trenge noe. Han som gir liv og ande, ja alt til alle. Slik lyder Herrens ord.
Preketeksten for 17. mai står skrevet i salmene, og den lyder slik. En sång til festreisen av Salomo. Dersom Herren ikke bygger huset, arbeider bygningsmannene fåfengt. Dersom Herren ikke vakter byen, vakter vaktmannen fåfengt. Fåfengt står de tidlig opp, og ser tykt sent ned, og et brød de har slete for. Det samme gjev han vennene sine, medan de søv. Born er ei gåve fra Herren, livsfrukt er ei løn. Og slik lyder Herrens ord. Det var en kar som skulle feire gullbryllupsdagen. Han hadde heist flagget, men så kommer det bort en nabo til han og forteller han, du flagget, det må ha seget ned, for nå er det nesten på halv stang. Ja, sier han, jeg vet det, men jeg ville være helt ærlig, for det har ikke bare vært gode dager. Det er utfordrende dager vi har for tiden. Det er så visst ikke bare gode dager, men jeg tror allikevel alle sammen har heist flagget på hel stang. For vi har tross alt, om det er vanskelige dager, heisent mye å være takknemlig for. Vi har ikke noe ønske om å være hos Lula og Luping med tigersvansen vår. Det er typisk norsk å være god, sa Gro Harlem Brundtland en gang. Og det har også vist seg i koronatiden. Men det er vel typisk norsk å være litt grann sjølgod også og sjølopptatt. Og det er det politisk korrekt å være litt grann redd for. Det nasjonale har i lange tider vekt mistanke. For en aner liksom at det har en lett brunfarge fra en brunfarga ideologi. Og det gjør at seriøse ideer som om nasjonal identitet og norsk kultur, at det faktisk blir oppfattet som noe som vi skal forlate historisk. Det virker som historien skal drives ut av oss. At vi ikke må snakke som om det nasjonale. Det som har kjennetegnet oss. Henrik Wergeland, han sa det faktisk slik en gang. Det folket som glemmer sin historie, det har ingen fremtid. Det er godt å ha et sted å høre til, høre hjemme. Og du vet at Nordfjord ikke er det aller dummeste stedet da. I år så markerer vi krigsutbrudd, og vi markerer at freden brøt løs. Krigsutbrudd i 1940 og freden som braket løs i 1945. Det var egentlig en kamp de fem årene mot en ideologi som for oss var ganske fremmed og hadde tatt makten over tysk kultur, over ideer og verdier som hadde preget Tyskland i flere hundre år. Når tyske myndigheter kom til Norge og de fikk høre om norske grunnverdier, vet du hva? Da trodde de først at det var jordeiendommer de en satset til. De trodde faktisk at det var prestegarene som var norske grunnverdier. Men det var jo mer enn jord vi kjempet for. Det var jo andre verdier. Det var verdier som, ja, vi kan nevne i fleng, verdier som likeverd, toleranse, barmhjertighet, solidaritet, kjærlighet og frihet, og du kan fortsette etter eget initiativ. Og de her ordene, de er jo honnørord den dag i dag. Vi leste, dersom Herren ikke bygger huset, arbeider arbeidsmennene forfengt. Og Jesus, han har en lignelse om den fortapte sønnen. Du husker den. Han som går hjemme på garden og ønsker faren død og begravet, slik at han kan overta arven. Og faren oppdager det der, at sønnen går der og surmuler. Og så tar faren det steget at han tar og deler ut arven på forskudd. Og sønnen er lykkelig.
Tenk han skal få lov til å disponere alle verdiene som er knyttet til garden på egen hånd. Og det første han gjør, det er jo å stappe alle pengene ned i sekken og dra til et fremmed land og leve i fest og dus. Og etter en stund så har han altså sløst bort pengene. Og han havner rett og slett i grisebingen, der det er nøff-nøff hele dagen lang. Vi har verdier i Norge som alle taler vel om. Det jeg var inne på i sted. Men hvor i videste verden har vi disse verdiene ifra? Har de kommet rekende på en fjøl ut av seg selv? Nei, likeverd har vi først og fremst fra den boken der det står «Herre, hverken mann eller kvinne, trell eller fri, jøde eller greker, alle er like i Kristus Jesus». Og barmhjertighet, vi har det fra den fortellingen om den barmhjertige samaritan, som de fleste i Norge har kunnet fram til i dag. Jeg satt en gang på et tog i Japan og kom i snakk med en, ja, han var professor. Han fortalte at han hadde lest Ibsen, og han fortalte også meg at han hadde lest Bibelen. Og da spurte jeg han, hva fortelling i Bibelen liker du best? Så sier han, jo, det må være fortellingen om den barmhjertige samaritanen. Men så legger han til, men jeg synes jo han engasjerte seg alt for mye. Men det er jo nettopp det som er det typisk kristne, at en engasjerer seg. Solidaritet, vi har det fra han som sa, det dere gjør mot en av mine minste små, det gjør dere imot meg. Toleranse, ja det har vi egentlig problemer med, selv om vi liksom vil være så veldig tolerante. Vi tåler ikke all verden ut av hverandre. Det var en dame som sa til forfatteren Bernard Shaw, «Hvis jeg var gift med deg, ville jeg helt gift i kaffen din!» Bernard Shaw ser opp på damen og sier, «Og hvis jeg var gift med deg, hadde jeg drukket kaffen.» Toleranse, vi har det fra boken der det står, «Den som er uten synd kan kaste den første steinen.» Frihet og kjærlighet, vi har det fra han som sa at hele Bibelen kan samles i dette. Du skal elske Gud, og du skal elske ditt neste som deg selv. Om sånn døde på korset med ordene, for tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Nå vil noen ha utlevert disse verdiene. Disse verdiene som vi er stort sett enige om. Og de vil disponere dem uten, skal vi si, farens, eller vår fars, himmelske fars, innvirkning. Disponerer de etter eget forgodtbefinnende, etter eget høyd. Og da kan det faktisk bli som i boken av Orwell, 1948, eller 1984, som boken het, som var skrevet i 1948. Fred er krig. Og da kan diskusjonen som ble ført i avisene for ett til to år siden, om den første tiden etter fødselen, så skulle barnet ha en såkalt et prøveliv. Og så på visse vilkår så kunne det, ja, så kunne en kvitte seg med det. Og så kalte en det barmhjertighet. Det kan jo bli virkelighet hvis vi kutter forbindelsene og vil drive alt etter eget høyd. Innretter vi oss som om Gud er død, så er det som Dostojevskij sa, da blir liksom alt tillatt. Da kommer vi til å havne et sted vi absolutt ikke tar sikte på. Så er spørsmålet, hva verdier som styrer vårt verdivalg? Finnes det verdier som har verdi i seg selv, grunnverdier eller fundamentale etiske verdier, eller er absolutt alt relativt? Har penger en verdi i seg selv? Nei, det vet du. De skal brukes til noe, og dermed får de verdi. De er middel og ikke mål i seg selv. Vi har i vårt samfunn langt på vei vært enige om verdiord. Vi tillegger menneskelivet en verdi som ikke er knyttet til money.
det har också kommit till uttryck genom myndigheterna i dessa coronatider. Så de säger att det är ingen åldersgräns för behandling. Natur och miljö kan en heller inte längre sälja utan protester. Och tack och pris för det. Utifrån kristentroen så är Jesus, han som blev kallt människosönnen, så är han faktiskt Gud själv som människa. Och en större anerkännelse av människovärde kan vi väl inte tänka oss än att skaparen av allt identifierar sig helt och fullt med det skapte. Gud vill vara byggningsman, men vi har så lätt för att göra Gud liten. Han må absolut helst inte blanda sig in. Han kan vara attåt, men bland dig nu inte in i detta Gud. Vi vill inte ha han in i våra laboratorier. Han må helst inte undervisa i våra skolor. Och vår hjärna, som vi menar och lite på, har egentligen begränsat hans makt när vi ska förstå allt. Men när krisen rammer, som den har gjort nu, så har många kommit närare Gud. Och på den måten så har Gud faktiskt blivit större för många. Vår längsel efter det trygga, efter vardagen och få den tillbaka och närheten och uppleva närheten igen, närmar sig en bön i allas hjärtar. Men Gud förblir Gud, och stundom så är han emot oss, och det är faktiskt därför han är för oss. Gud lär sig inte jatte med. Så får vi vara lyckliga för att Gud kan visa sig stundom och vara emot oss för att kunna vara för oss. Och till det kan vi, hvis vi tänker rätt, att säga ett sätt halleluja, eller kanske ber idag och säga ett hurra. Och efter ett hurra så syns det må passa med en salut. Bang, bang, bang! Amen.
Evige Gud, vi vender oss mot deg i takksemd fordi du gav oss dette gode landet høyt i nord, der sol lyser og regn meter, der tre blømer, der frost bit. Takk for at vi får leve av våre liv her, i fred og i fridom som mennesker lengter etter. Allmektige Gud, skap fred for alle folk på jorda. Gud, vi ber. Herre, hør vår bønn. Takk for den rike naturen du har signet oss med. Takk for åker, mark og skoger, fiskebanker og jaktvidder. Takk for alt våre forfedrer og mødrer bygde for oss som lever nå. Takk for den gode arven de etterlet seg. Herre, vær hos oss i dag og i alle tider. Velsign oss alle med mot og framtidstro. Gi håp til tvilende og omtanke til skrøpelige. Hold fast på oss i velstandstider, når vi så lett glemmer å vende oss til deg. Vær hos oss. Gud, vi ber. Herre, hør vår bønn. Herre, se til oss og vær hos oss i tider som kommer, så vi tar vare på alle dine gaver, på den rene lufta, det friske vattnet. Vi ber for alle i leiende stillinger, for kloke avgjøre og livskraftige løsninger. Vi ber for kongehuset vårt, storting og regjering, biskopen vår Halvor, prost, ordfører og politikerne våre. Gi oss kraft til å rydde bort alt som ikke tjener mennesker til det gode. Gi oss visdom, så vi tek hand om den herlige jorda som vi fikk i eige. Hold alltid drømmen vår levende om ei velsigna framtid i ei bedre vær, der alle skapninger ser din kjærleik, du som sende son din Jesus Kristus, så vi skulle få nytt liv ved ham. Lær oss å kjenne dine vegar. Gud, vi ber. Herre, hør vår bønn. Lær oss, Gud, å leve våre korte liv med omtanke for barna våre og våre næraste, for alle skapninger, for blomar og tre, for alt som veks i åkeren og spredt i havet, i glede over framgang i kunnskap og vitskap, i troskap mot de tradisjoner som denne dagen minner oss om. Lær oss å leve vårt liv i din nærlek. Hold fast på oss når vår tru er veik og vårt mismot stort. Lær oss å vise alle mennesker din kjærlek som er sterkere enn døden, og før oss mot det evige livet, det som du har kallet oss til. Det ber vi deg om, Gud, du som lever og råer, fra eve og til eve. Gud, vi ber. Herre, hør vår bønn. Og lat oss sammen med sonen din. Lat oss sammen med alle dine barn be den bøna sonen din har lært oss. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi òg tilgi våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i frelsting, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makta og æra i all evighet. Amen.
chair.